bærsatt han igjen. Han Kurt Nilsen har kastet mye med fluestang I sitt liv. Men fiskeopplevelsen på Grønland overgikk alt en fiskeidiot kan ønske seg. Her grønlandsfisk. Det her finner vi bare her oppe. Det så rått. Fikk du mange I dag? Ja, fikk fem. Fem. Du da? Hadde på to. Og du har fått... Du har det sylt inn, altså. Nei, ja, du har to. Jeg synes du veldig bra. Flink. Jeg må bare si at du veldig flink, altså det ikke meningen å tøyse for meg. I morgen skal jeg prøve å... Altså, de her gutta her går og... De innfødte og de som reiser ofte her oppe, da, de sier jo at det 50 liksom helt greit på en dag. Så I morgen skal jeg prøve det da. I morgen blir det mye telling. Du legger lista høyt, synes jeg, men det Jeg synes det. Det men altså, du da? Nei, jeg går for det samme, selvfølgelig. Ja. Mm. Hvis jeg klarer å dra inn en... Ja. 30-40 stykker, så happy jeg. Ikke mindre. Det sånn cocky ut, jeg synes. Ja, 30-40 stykker. Hvor ser du ut gjennom vinduet I dag? Strålevarmen. Åh, det som man blir glad når man våkner. På det første sa til Karlsson her I tiden, jeg stod. Du, Karlsson, se drøtene, du, det været. Nå skal vi ut, det lokalt med han bare. Ja, men det bra det, for så sovnet han igjen. Og så skal vi grille her. Vi skal jo ha lunsjen her og fisken, vi fisker. Det grille, lage bål. Det blir derlig. I dag målet en stor foss som ligger cirka 9 kilometer lenger opp I elva. Fossen stopper oppgangsferden til fisken, og I kulpa nedover står det på hundrevis av fisk tett I tett. Ryktene sier at vannet skal være klart som I et akvarium. Og med et sånt eventyr I vente, går vi gladelig de ekstra kilometer. God damn! Hva det? Fy faen, ja! Åh, faen! Hva det? Det et akvarium! Det jo helt vildt! Det Se her! Se, de svære, da! De dyre! God damn, det de! For han Kurt holder ikke å bare se på. Det begynner å klø I fingrene, og han finner seg raskt en fin plass å fiske fra. Det ikke hvor de sett på deg! Åh, den var fin den da! Hei, det de her som finest på pannen. Vi skal jo ha mat nå, skal vi? Han briller, forresten. Hæ? Og der, ja! Han tatt av! Blodfest på pannen. Mmm. Mmm. Deilig! Jeg må stå her og ta et par til. Ja, det skjønner jeg. Jeg går ikke en meter. Kødder du med meg? Give me a cigarette. Jeg vet jeg har myggnetting. Jeg bare orker ikke ta den på. Godt jobb, Arne! Jep! Jep, jep, jep. Her min første. Han gir bra gass her. Oi, han flott! Bring it! Der har vi han. Ah. Det satisfaction, spør du meg. Bra! Jeg nøyd! Hva tenkte du om Grønland før du kom hit? Jeg tror det var mye mer iset og kaldt og guffent, liksom, altså, sant? Isbreer og alt det her som du ser på TV. Mm. Men det jo sånn fantastisk natur. Det veldig likt Norge, egentlig, og bare at det elvene veldig annerledes. Ja. Og så det kanskje litt mer mygg enn noen steder galt. Knott og sånn, ja. Mm. Det helt vilt. En fisk og sånn, kan du tenke om det? Nei, altså, det vi opplevde I går kveld, det var det drøyeste jeg har vært med på så kort tid, da. Og det var jo bare en liten smakebit. Ja, en liten smakebit, sant? Og, nei, det skal bli litt gøy til å oppleve det resten av dagen, at du skal gå og bare hente de opp. Mm. Men liker du om å liksom, gå på tur for å komme til et vann, eller? Ja, altså, du helst... trenger ikke gå 2 timer for å komme seg til vatten, nei. Liksom. Det, jeg kjenner det. I dag er det verdt det. Jeg har jo god gnagsår I foten, og litt sånn, ja, svett og god, og ja. Føler jeg har pisset opp over ryggen, liksom. Men... Men det her jo absolutt verdig, for det her en natur som du ikke må gå glipp av, altså. Mm. Det det noe av det vakreste jeg har sett. Det tydelig at han Jan Fredrik etter hvert begynner å føle seg hjemme I elva. Åh! Oh! Fy faen, jeg hoppet den sværingen der! Så du det, eller? Fy faen, dette bare det drøyeste, altså. Du ser når Kurt, for eksempel, når han kaster, ser så enkelt ut. Åh, oh, ja. Så voldsomt. Åh, åh! Åh,
Han, du klar? Nei, vi holder stangen oppe. Se, der kommer regn nå. Herregud, nå får vi alt på en gang. Det fisk og regn og alt. Se, å, det hoppet nå. Kan bare han går, holde stangen oppe, så bare han stå mot. Å, fy faen, der hoppet han, og jeg mistet han igjen. Det var helt drøyt. Det fisk og regn og alt det på en gang. Da. Det var et herlig øyeblikk. Nå mangler vi bare isbjørnen, så er denne turen komplett. Kom igjen da, kom igjen. Ja, verdens minste! Stakar! Verdens minste røye! Stakar lille! Ja. Så, ha det bra. Ha et godt liv. Kan det bli bedre nå, liksom? Det går jo ikke an, det. Nilsen? Ja, ja. Jeg skal bare vaske... Fisken din? Fisken min, ja. Ja, jeg tenker. Åh. Du blir ikke lei dette her, vet du. Det går ikke an, det. Det er jo helt vildt. Det er jo ikke mulig å være så heldig, liksom. Nei, altså, jeg har fisket i å fly 5-6 år, sånn. Mm. Og du får nesten ikke fisk. Altså, får du fisk, så bare sånn. Da det gjør børsdagen din, liksom. Ja. Altså, det vanskelig. Man må bare på en måte være litt... Her det børsdag hver halvtime. Hver kvarter, så det halvtime. Hver kvarter, så det børsdag. Ja, da har vi vært i buskene med deg. Ja, ikke sant? Hvor faen er Stina? Nei, det er ikke noe styr, det er elv. Litt vekk. Vi går elva. Du må slippe kamera og hjelpe meg til å ta opp fisken. For dette er helt vild. Den er svær! Ikke mist den! Ja. Ta den da. Ja, der kommer den! Ja! Woo! Er det fin, Ivar? Kom og gi meg en klem, Ivar. Ivar, gi meg en klem nå. Fy faen, dette helt enig. Se på den da. Skal vi slippe den ut igjen? Ja, det gjør vi. Det gir vennene sine. Ok, Anne, du klar for å dra nå? Ja. Dette fantastisk! Det er så bra. Utrolig fint.